hvert en øyenår kan man høre smurfers glade sang. Vi smurfer ikke ring og synger om glade ting. Vi smurfer hele dagen lang. Men farer lurer overalt. Gargamel prøver alltid å fange dem. Åh, oh, jeg hater smurfer. Og han lager. Jeg skal fange dere, jeg skal fange dere alle sammen. Om det er det siste jeg gjør. Au! Han har aldri funnet byen i smurferi. Selv om han prøver gang på gang. Så vi kan smurfe rundt i skogen som er så stor. Smurfe hele dagen. Se hva jeg fant. Og det er et tre fullt borte ved... vel, jeg beklager. Jeg visste ikke at du hadde samlet på... Ekorn må smurfe til vinteren. De også klønne smurf. Ah, eplene. Smurf dem hit bort, Efti. Greit, gammel smurf. Alle sammen, denne veien. Jeg hater denne veien. Godt. Nå har vi nok å spise i hele vinter. Oh! Hei, det er snødd! Det er snødd! Yeah! Jeg hater... Skal ikke du smurfe med oss, gammel smurf? Nei, smurfine. Jeg er for gammel til det der... Bortsett fra at jeg blir sulten hver gang jeg ser på den. Hva er det? Det er alarmen. Brann! Brann! Om deg! Det er matlagere! Fort! Smurf noen bøtter. Lag en rekke fra sjøen og sett i gang. Store smurf! Den er frosset! Hei! Heftig, virkelig. Gammel smurf sa vi skulle skynde oss. Dette er ikke tiden for å ta ditt smurf. Ta denne! Hånd! Her! Inn til meg! Smurf opp farten! Fortere, fortere! Men i all verden! Vann er frosset, alle frosne, det er forferdelig! Sikkert og visst, gammel smurf. Ingen røyk uten ild, pleier noe jeg å si, og... Brann på minuttene! Smurf i dekning! Jeg elsker ristere kastanjer! Ingenting. Vi har ingenting igjen å spise. Men vi vil smurfe sult. Gammel smurf, hva skal vi gjøre? Så, smurfene mine. Ingen panikk. Jeg skal nok finne på noe. Håper jeg. Også en stor porsjon sarsaparilla, dekket med pisket krem og to svære smurfebær. Takk for inspirasjonen, Grådi. Nå kan jeg skrive mitt store mesterverk, Ode til sulten. Beklager, Snømann, men det er bare en av deg og 100 av oss. Du store smurf. Jeg minsker det til ingenting. Nå er jeg så sulten at jeg kunne spise en snøball. Jeg kan ikke la mine kjære smurfer sulte. Det er bare én ting å gjøre. Mine kjære smurfer, det er bare én ting å gjøre. Vi må forlate smurfelandsbyen. Forlate landsbyen? Hva skal vi smurfe da? Jeg hater å forlate. Slutt med å ha deg å spise noe sted nå. Nei, gammel smurf. Dette er hjemmet mitt. Jeg vil ikke smurfe noen andre steder. Jeg
smurfinne. Men å forlate landsbyen er vårt eneste håp. Men hvor skal vi dra? Sørover. Vi er nødt til å finne mat i sør. Nå samler vi sammen tingene, men vi må bære alt, så bare ta med det aller nødvendigste. Vi er klare til å dra nå, gammel smurf. Jeg kommer, klønne smurf. Og du store smurf! Farvel, landsby! Ellers fryser vi. Hold dere sammen og gå videre. Et slott. Fort, fort, følg etter meg. Jeg hører ingen. Det ser litt gammelt ut, gammel smurf. Kanskje det er forlatt? Det ser forlatt ut. Fort, kom dere inn. Det er ingenting å frykte enn frykten selv, klønesmurf. Jeg sier alltid at Slapp av, glupsmurf. Det er sikkert bare vinden. Nå får vi se om vi finner noen mat her. Det er jeg med på. Det høres ikke ut som vinden for meg. Sant, glupsmurf, men vi kommer ikke hele denne veien for å bli skremt av rare lyder. Smurfer, fremad! Hvem er det? Jeg skal ta en gammel smurf! Jeg skal vaske gulvet, men jeg skal... Så dere det? Han hadde ingen sjanse. Det ser ikke ut som et veldig lurt sted å gå, gammel smurf. Hva var det? Hysj, det kommer noen. Spøkelser! Jeg visste det! La oss smurf oss vekk herfra! Ja, la oss løpe! Jeg vet det ikke finnes spøkelser. Men kanskje jeg skulle se til smurfene mine. Hvis gammel smurf sier det ikke finnes spøkelser, så finnes det ikke spøkelser. For hvis gammel smurf sier at... Glipsmurf! Hva skjer? Spøkelse! Jeg hørte spøkelse brøle! Har noen fortalt deg at du er vakker når du er sint? Noen liker musikk. La oss håpe at han liker mat. Men er det et spøkelse? Fasket han! Fasket han! Hva er det? Jeg hadde rett. Det finnes ikke spøkelser. Jeg lukter ikke mat noen steder. Spøkelse tok han. Jeg hater spøkelser. Gammel smurf! Hvor er du, gammel smurf? Glupsmurf! Glupsmurf, hvorfor er du så? Glupsmurf! Så dere skjønner, lysestakken svevde ikke i lufta. Spinettet spilte ikke av seg selv, og jeg vet det ikke er et spøkelse inni den rustningen. Selvfølgelig ikke! Jeg visste det hele tiden, gammel smurf. Jeg sier jo alltid at man alltid må se før man... Hvis vi nå bare kan finne en måte å få vår mystiske vert til å vise seg på. Skøresmurf, tok du med deg det nødvendigste? Ja, gammel smurf! Er du i
i orden, sør? Jeg sa, er du i orden? Nei, jeg mener ja, jeg er helt fin, ja. Takk skal du ha. Hvem er dere? Jeg er gamle smurf, og dette er... Smurf? Hva er en smurf? Vi lever i skogen og dro hit for å komme unna kulden og håpet at det kanskje var noe å smurfe. Ja, har du noe å smurfe? De spør om du har noe å spise. Å spise? Ja, så du skjønner, det er et ekte spøkelse som bor på slottet og stjæler all maten min. Men jeg har noe jeg kan dele. Spøkelse? Her er... Bravo! Det er ikke mye, men det er alt jeg har dessverre. Alt jeg har forsvinner liksom bare langsomt. Middagen vår! La oss følge etter! Din skitne rotte, kom tilbake hit med brødet vårt! Å, smurfer, hvordan kan jeg få tak av dere? Dere fant alt som rotta noen gang har stjært. Takk skal du ha selv for din gammelhet, fattig kar. Vil dere ikke ha noen gullmynter eller diamanter? Jeg vil aldri klare å bruke opp alt det. Nei, ellers takk. Vi har ikke bruk for sånne ting. Mat er det eneste vi trenger. Farvel, herr fattig kar. Jeg hørte deg, lille rakker. Fra nå av deler vi maten vår. Vel, kjære smurfer. Takket være han fattigkaren, så kan vi feste i kveld. Unnskyld meg, gammel smurf. Grådig smurf, er du ikke sulten? Vel, for å si det som det er, gammel smurf, så spiste jeg litt grann på veien bort hit.